skal få sukkertøy og du skal få lade. De skriver så jævlig kryptisk, jeg ser på at det bullshitter. Nå skal vi se, lasagna bolognese, la, lasagna bolognese, la cocinera. Så 5 euro for 2 pakker. Hva faen de selger for noe? Nok da, da skal vi kjøpe de her to da. Denne må steikes i ovnen selvfølgelig. Skal vi handle? Lasagna. Lykke på, se med sweet chili sauce. Kan vi se det med sweet chili sauce? Ja. For dette er sausavdelingen. Klikkoman. Har ikke lyst på klikkoman. Pikanta. Tabasco, heller ikke lyst på det. Kavli mango sauce. Den er ikke litt bra. Det er alltid morsom, men jeg har ikke lyst på det på pasta. Ingen sweet chili. Jeg trodde det var cirka her. Ja, de har vist forandret på det igjen. Typisk det, alltid forandret. Neste rad. Her er melken viss. Jeg tenkte litt sånn nøtter med honning. Ja. Ser du? Det er jo ganske sprøtt. 9 euro? Ja, det er ganske sprøtt.
mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.